Og så begynte vi å innovere. Og dette er en veldig, akkurat det som skjer her i november, er en veldig, veldig viktig del av selskapets historie. Hvor mange er det som har hatt eller har en salgsjobb i dag? Ok, det er noen. Har du en salgsjobb i dag, så blir veldig ofte jobben din at du sitter enten på et kontor, og så skal du banke noen telefoner. Du sitter på et callcenter, eller du skal sitte og boke møter, eller du gjør i hvert fall veldig mange aktiviteter ut. Og i den verden vi lever i, som er inbound, det å hente inn leads, det å produsere innhold, så setter vi ikke pris på kalleringing eller cold calling. Og så sier han ene partneren til meg at fader Adrian, det hadde vært jævlig fett om vi hadde booket et møte med Anita Krohn Traaseth. Så bare, ja, har du nummeret til Anita? Nei, det hadde jeg ikke. Så da stopper jeg egentlig der, men da hadde vi nettopp kjøpt podcastutstyr. Og så sier jeg, la oss booke et møte med Anita gjennom podcast. Og det var det vi startet med her. Da, for første gang i historien, det er ingen andre i hele verden, har prøvd å sjekke opp, så har det blitt booket et møte gjennom podcast. Så det vi begynte å gjøre nå, det var å innovere på salgsprosess, og gi en måte for selgerne å booke møter på en ny måte, i stedet for å måtte ta opp telefonen og si hei, mitt navn er, og så da trekke pusten, og så har du allerede fått et nei. Så vi fikk respons fra Anita, og da skjønte jeg at det her kan vi begynne å, her kan vi begynne å innovere på nytt igjen. Nå hadde vi begynt å produsere ganske mye innhold. Det kommer ut innhold både i artikkelformat og videoformat hver eneste uke, flere ganger i uka hvis du legger til artikler. Så det lille communityet på LinkedIn begynner å snappe opp at okay, her er noe som skjer, her er noe som funker. Og da begynner det å dukke opp litt sånn råselgere, som jeg liker å kalle det. Det er da de som er på LinkedIn. Det kan være på andre steder også for den saks skyld, hvis ikke setter på Instagram med noen sponsoring og sånt da. Hvor de hele tiden prøver å selge. De selger deg sånn her er det du tjener en mil i året. Klikk her, last ned det, se på denne videoen, betal for dette kurset. Og det kom fryktelig mange av de der, så da begynte jeg å skrive en artikkel om det og prøvde å liksom hate tilbake igjen. Prøvde å ta en liksom standpunkt. Det var ikke så mange som brydde seg. Og så var det kanskje det viktigste som skjedde i desember. Det var at i løpet av disse 14 ukene som vi hadde vært i business, hvor vi begynte å ansette, så hadde vi blitt 6 mennesker. Og vi hadde fått på plass de første kundene. Da lanserer vi det vi kaller for en kompetshistorie. Hvor vi da setter oss ned og oppsummerer opp liksom, hva er det som har skjedd den siste tiden. Og når jeg gjør det, så ser jeg da at folk engasjerer seg, folk følger med på det. Og de tar virkelig eierskap til den historien vi forteller gjennom den videoserien vår. Dette er en ny måte å drive markedsføring på. Så vi tar juleferie, kommer tilbake igjen i januar. Og nå begynner det å bli et momentum. Fordi når vi går inn i januar, så har vi da closet vår største kunde. Det var ikke så veldig vanskelig å velge hvem det var, for vi hadde closet 3. Men den største kunden den sørger for at vi da kunne gi bånd gass fram i januar. Vi fikk lov til å fakturere upfront. Det er også en viktig ting når du driver business. Hvis du skal fakturere måned til måned, så tar det lang tid før pengene kommer. Så vi fikk fakturert upfront. Og både da Hege og Jonas, de klarte nå å levere på kundeprosjekter uten meg. Og jeg klarer ikke å beskrive hvor utrolig deilig den følelsen er å vite at du har ansatt noen som egentlig ikke kan en dritt, som plutselig klarer det. Og jeg aner ikke hvordan det er å ha barn, men jeg kan se for meg at det er det samme som å se kiden din gå for første gang. Det er noe vakkert. Fordi jeg jobber da 7 dager i uka, gjør det fortsatt. Og jeg kunne ikke tillate meg at selskapet skulle bli avhengig av at fordi at jeg blir frontet i alle videoer, at det er jeg som skriver alle artiklene, at det er jeg som gjør alle disse tingene her, så kan ikke kundene komme inn og si at, vet du hva, jeg digger dere å holde på med. Vi har lyst til at dere skal drive markedsføringen for oss, men vi har lyst til at det er Adrian som skal gjøre det. Jeg har ikke tid til det. Så det at Hege og Jonas så tidlig klarte det, det var virkelig en morsom greie. Og vi har gått inn i januar også, så begynner vi å få momentum i den formen at videoserien begynner å spre seg.
Selv om det er veldig rått og ekte. Det er ikke noe stor grading-jobb. Det er ikke sånne syke effekter. Det er jeg som ikke steller meg på håret liksom seks uker hvert kvartal. Som går rundt og prater om det jeg brenner for. Og så hopper vi inn i bilen, og så sitter vi på kontoret og så prater vi piss. Men det er faglig, og for de som følger med så er det interessant. Det gjør at vi da blir invitert for første gang til å holde foredrag for Norges boligbyggeforlag, og også da for Atea. Og dette her er spesielt Atea. Er et kjempestort selskap, så det her var en veldig, veldig viktig milepæl for oss, at plutselig en 20 uker senere så kunne vi få lov til å stå på scenen og prate om det vi brenner aller mest for. Det å bli invitert på scenen, det at jeg får lov til å stå her også, er ekstremt liksom, utrolig humble for det. Men det kommer kun av at det er godt innhold som noen tror på. Det er ekstremt viktig å skjønne hvis du skal drive din egen butikk, eller at du har lyst til at det er en idé som du sitter på, at noen har lyst til å lytte på den. Night after night, he trained his grisly loot to a secluded laboratory, until at last his project neared completion. You're a monster! The only difference between us...